Jeg har snakket om positivismen. Joel Osteen sånn at vattla. Tar trykker på at det er en kraft ui er bare hoksa positivt. Så blir alt så positivt. Jeg skal si at det er akkurat omvendt. Hvis du bare hører positivt glatt og mjukt og latt og at det er gledende, vet du hva det virker? Det virker til at du blir daskur, du blir rusavur, og du har ongan alvor ut der. Vet du hvert? Siden alle bilar for å hava airbags, vet du hvert det har gjort vi fersel og vannlukker? Hvert det har gjort kanninga, vet du? Og folk som køyrer og en øyla trygg om biler vi airbags og alt det her, det blir så rævlet inn i usar, og det føles så trygt, at det føles tryggere enn hva omstøvnar er. Og så slappar det av, det snakkar telefon, lustet til musikk, er ikke så vekje. Det lukka som sovande innvendig, du vet det? Og så knapplega så hender okkur leibr ut av veien, og det er slett ikke, det er vant det slett ikke. Og så køyrer det bare tralalala, blaff, så krasjer det, ja? Men så prøver de at, og jeg ser kanningen så jeg skjønner for noen år siden, så prøver de at ha en knuiv standard ut i rauren, en knuiv, og ta vært han som køyrde så på engine og så forsiktig, du at hvis han krasjer, så fikk han knuiven i brinkene, så drep han seg selv, og han var simpelthen så verden. Han bremser ned og en hver sving, han bremser ned hvis han ikke sa noe vel, hvis han kommer undan av bilen her, det må ikke hente okkur baden kommer rennende etter en ball til oksorta, så bremser det for ned og kører til spekliene. Og det var egentlig tryggere enn airbags og ABS og hva var det. Det var tryggere enn det. Og jeg har lyst etter en amerikansk pratkomann som heter Peter Rockman, sørste 5 årene. Og han kommer fram ved en teori midt i alle disse positivitets skvaldursaltene som er vært. Alt skal være så positivt. Det er alltid en kraft ut til det positivt. Han gjør en bok som han kallar The Power of Negative Thinking. Altså kraften i at hoksa negativt. Negativt. Det er godt. Skal jeg si at det er hvordan det er godt? Jo, du skal ikke ståle på nekka. Du skal simpelthen hava snevelen vi ætlum og være sera væren og være kritiskur og selektivur og ja, ikke leipa på hva som helst, du varst det. Og så løsner blir man mer kritiskur og til at man ser, man skal sutja boar suger. Hvis du sørst det negativa som negativt, du skal kalla det negativa negativt, og kalla det gaua godt, kalla ringt, kalla ønt, og kalla så det gaua godt, og skil sundur her i middelen. Det er det retta. Det er ordentlig det retta. Hvis du kommer av til aldene, hvis du blir forført til det, bare alt som skal høyrast skal være positivt, så sørst du slett ikke det farlige, så sørst du ikke det negativa, så sørst du ikke Satan til han kommer skrujande inn vid tålsem og alle mulige nøyron. Ta sørst du ikke han, knappelig er Satan bare stendur og som er fullvaks og borst mitt i møgnjøten tjattar, og du var nesten slett ikke. Du bare størst smultist og hoksa om til noen positivismo. Knapplig stod Satan her og her er evig tid i møgnjøtena og sannløy som er blitt vekk.
Vi det kvært glädjebåskapen glädjebåskapen kvært. Trúja fjárungar negativur og ein fjárungar positivur. Vi det tøy. Fyra grunn 15. Det fyra pastar til glädjebåskapen. Fyra pastar. Trújir nýrættir. Trújir deie. Fyra grunn 15. Herrum framt brøver, kunne gjøre tykken gledebåskapen, kvann I pratika I tykken, kvarjen til døysne av tidsi vi, og kvarjen til stamta. Vi kvarjen øysne til vera frelster, til halde I minne kva til pratika I tykken, og tan så til det var tro til åndsjes. Tog I avhende tykken fyrst av ötlun til som I øysne tåk vi, så kjem det, hvordan Kristus døye for syndrokkara? Han døye, det ikke positivt. Samsvarande skriften der, og at han var griven, det er ikke positivt. Nei. Og at han røys opp til 3 dagen, samsvarande skriften der. Ok, 2 parter negativer, og så kommer det positiva til at han røys opp til. Og det det som moderne mennesker bare vil høre, til halda påskastevner, og snakke om alt mulig annet, men så tar det kommer til Jesu opprørsen, så feirer det påsker. Så feirer det påsker. Det tøymer ikke at hitje på at han dødjande, bløande Kristus, her som han honker nætjen av krossen, skirvesligur og nejarsligur, og honker her som en spott. Det tøymer ikke at hitje på han, tar han fyrir ut I Getsemane, tar han blir tidjen, og tar han blir hufletter. Det tøymer ikke hitje på det. Det vil bare høyre til at tar han røys opp. Tar han røys opp. Nå utløsende. Ja. Nei, man skal teka alt vi. Man skal teka alt vi. Hvorst du kvært? Hvis du høyrer nekva sterska prætiko I møte synd, så du først en møtvilja inn uti I møte synd, og du først et hætur inn uti fyrir til ytla. Ja, men du skal hæta til ytla. Ja, men tema leggjast inn uti, tema prætikast inn uti, tema du måst høyra hva et år jeg vil si syndina, og teka det inn, og øya det av hjertan. Det gjør det godt. Du har bruk for tøy. Du har bruk for tøy. Du har slett ikke bruk for at høyra hvordan gauer du Du er slett ikke gauer. Og det at anker stender her og forteller til her hvordan gauer du det hjelper der kvart I 8 landa. Nei. Det hjelper der kvart I 8 landa. Det negg bedre at du høyrer hvordan ringer du At du har spilt du måst avklægast. Det sannløgjen om det. Det sannløgjen om det, altså. Til sjálvan. Og så tar jeg alt ut egna totalt avklatt. Det bare nætje, og det sørste for det øssalige og vanligheten at det Så skal du høre Kristus. Så skal du høre om hansara versk, hansara rattvise, hansara fullkomna offer. Så stender han etter, og to sunder pettaur. Ja, men så hattla du der et honom. Så han alt ut og allit, alt tun vevn. Hans rattvis bara tun rattvis, altså. Og så kommer hans rattvis kommer om han ivete, og en uite, hon kommer som, hon blir en pastor av det her, så lasner at du elskar hans rattvis. Og alt ut egna, ja, det så sunder fylla til avklatt og nætje, og det vurst vera at han skammen som det røynt å være Og så stendte Jesus etter, og du var ikke en gang av du. Du husker ikke om det at akkurat hvordan du Du hikker ikke på det selv, du hikker bare på Jesus. Du er bare opptidsen av honom. Halleluja. Og så bor han ut her. Halleluja. Han bor, og du husker ikke om det.
Det spekulerar du ikke på. Du hikker bare på han. Du hikker bare på han. Halleluja. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen.